skål til komfyren. Selveste generalen på kjøkkenet. Alltid beredt og til tjeneste. Står han i en stram givakt, klar til å utføre og gjennomføre. Hører du vifta dure? Hører du varm lufta puste? Hver plate lover å gjøre sitt beste. Til og med den bakerste til venstre, som er litt svakere enn de andre. Her skal det svartbrennes og svis til det ugjenkjennelige. Og noen vil få brannsår, og noen vil bli skuffet, og noen vil få skylda. For i familiens store regnestykke er det et tall til alle. God jul til kjøkkenbordet. Det tapre, flinke kjøkkenbordet. Som bærer hvert måltid på ryggen. Løfter juleskinka opp og fram. Og holder om måltidet med stolene sine. Det her alt skjer når det nærmer seg jul. Rosenkål rir fram på kjøkkenbordets skuldre. Medisterpølsene skubbes innpå. Og kjøkkenbordet strekker på alle fire beina for å komme tyttebær-syltetøyet i møte. Og saltet som ingen ser, men som er der like fullt. Et stykke nede på korsryggen. Rydda bordet, børste av duken. Et hinderløp for å rekke dessert før kranglene velter fram. Før det som pleier å bli sagt faller ut på duken som kjære. God jul til doen også. Den gamle gode doen, som er den samme nå som før. I dag som i går. Den er forberedt på det verste. Klar til å yte sitt ypperste. Og gjennomføre sine mirakler. Leve opp til sitt rykte. For ingen er så god som nettopp en do er. Til å holde maska og smile som om ingenting har skjedd. Til å holde maska og smile som om ingenting har skjedd. Som om ingenting har skjedd.